Ho-ho-ho! Ny Exotix! God jul! Ok, så en ny oppdatering har kommet ut i Fortnite. Altså, det har blitt bedre grafikk. Altså, PC-en kjører bedre. PS5-oppdatering. Det er mye godsaker som er lagt til. Det er rykter også om at det er nye exotic våpen i Fortnite. Og vet dere hva? Jeg har 2300 gull, så jeg har råd til å kjøpe hvertfall en av de. Og så får vi teste det. Og jeg lurer på hva som er her borte. Jeg bare så det på internett at det var exotic våpen her. Det skal vi faktisk sjekke ut nå, om det er sant eller ikke. Kommenter nedenfor hvis dere har funnet ut noen flere hemmeligheter i den oppdateringen her. Altså, Fortnite har ikke røpet absolutt alt. De har bare oppdatert spillet, så har de ikke lagt ut noen informasjon. Så det er opp til deg om du finner de hemmelige tingene. Og kommenter nedenfor hvis dere finner noe, fordi jeg skal faktisk sjekke det ut. Jeg skal lese kommentarfeltet hele dagen i dag og sjekke om det er noe spennende dere har funnet. Ok, hvor er det vi skal lande nå? Inni her, eller? Gi meg en tag. Ok, hvor er den kista, liksom? Å, den er på her, ja. Jeg er ikke kjent her i det hele tatt. Yes! Vi starter faktisk med tag. Det er jo bra for lunga. Let's go. Han er her. Han er her. Han er her. Jeg lurte deg, uglunge, hva du driver med. Jeg lata som jeg healet, og så hørte den bare, ok, jeg skal gå for, ass. Boom! Takt, bro. Ok, greit. Og så har vi splashes også. Dette er jo faktisk gode nyheter, mine damer og herrer. Ok, la oss se. Så den NPC-en dere ser rett foran meg nå, er den som skal ha på seg noe exotic. Det nye greia, hvertfall. Jeg er virkelig spent på hva... Er det deg, eller? Det er en Renegade Raider, det er en Blaze, jo! Yo! Dragon's Breath Sniper! Åh! Ok, vet du hva jeg gjør det, ass? Jeg kjøper den. Ho! Ok, hvor får jeg ikke mye ammo? Hva er dette for noe? Blir lurt her, eller? Hvordan funker den? Åh! What? Ok, jeg har litt fest på at dette kommer til å brenne når du treffer, liksom. Oi, gjette meg, gleder meg. Jeg trenger ammo, så jeg brukte ammoen min, for gjorde jeg det. Ok, greit. Det kommer sikkert dritmange her nå. Og går helt banana, så jeg synes jeg hørte en kiste også. Hallo? Ok. Vi må få testa ut den her. Jeg må bare finne ammo, liksom, så må jeg få shieldet opp som en gærning, liksom. Åh, jeg er spent. Åh, der er det ammo-boksen, så... Si at det er sniper ammo, come on, bro. Vi må få testa den her. Elsker nye ting i Fortnite. Altså, det er bare god stemning. Hvor mye damage er det den gjør? Er det sniper-ammo på der, eller? Ok, tullete. Aramo. Vi blir lurt, folkens. Oh my gosh, jeg er så spent, dudes. Dritspent, faktisk. Ok, ikke noe mer. Ja. Sniper-ammo. Nå koser vi oss, Hvordan bullet drop er det på denne, egentlig? Fy fader, jeg er for... Ok, jeg skal prøve å skyte på et tre her. Jørn, begynner å brenne da. Hadde Jørn sørt meg, hvis folk låser seg inni en boks, så kan du skyte med en sniper der. What? Ok, gøy. Og nå skal vi kose oss, vi trenger masse ammo her. Og masse mats. Vi skal faktisk ganske langt, altså. Prøve å komme til endgame, prøve å få til noen fete snipes. Oi. Dette blir koselig, ass. Dette blir så gøy, folkens. Ok. Han er nett. Ikke gjør det. Shit! Vi må stikke herfra, så vi kan bli lasera. Skummelt. Jeg er vekk herfra. Holy, dude.
Ok. Shit, ass. Jeg har ikke fightet det her nå, ass. Gjør vi damage på han nå? Rart ikke vi traff der, egentlig. Fy fader. La oss treffe der. La oss gjøre det nå. Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Kom hit da, la meg treffe. Jeg må få truffet noen. Jeg må få testet det her, liksom. Shit, ass. Greit. Han er etter meg, ass. Duden er etter meg. Han skjønte at jeg faktisk hadde den nye sniperen. Han har lyst på den. Og der er han å sette av. Det hadde vært digg å treffe der, ass. Det er jo han som er bounty, liksom. Oh shit. Hva er det? Oh my god, dude. Ok, jeg skal prøve å treffe de. Jeg skal prøve å skyte på de der. Jeg skal faktisk prøve å... De løper etter meg. Hvorfor gjør du det? Jeg må prøve å treffe. 290! What? 290 headshot, folkens. Hva er det jeg ser for noe? Er det joke, eller? Fy fader. Det smeller damage, ja. Det er faktisk sprøtt. Gærning. Ok, jeg skal ikke sløse, jo da. Jeg skal gjøre det. Shit, jeg har ikke mer ammo! Jeg har liksom mer ammo på sniperen min, fader. Jeg har fått testa der, ass. Ok, jeg må heale! Shit, nei! Er det mulig, folkens? Ok, vi må leite etter den neste eksotikken. Ok, så vi har funnet ut av at det er enda et eksotik våpen som befinner seg her borte. Vi skal prøve å være der, altså vi skal prøve å kjøpe det. Jeg tror jeg skal ha nok gull til å kjøpe den nye eksotikken som er borte. Altså, problemet er at det er så mange som lander her. Og jeg håper virkelig nå at jeg er alene, for da får vi faktisk testet den ut. Hva er det den gjør? Hva er det den heter? Det eneste jeg vet er at NPC'en er en Snowmando-skin som ikke har kommet ut i Fortnite enda, men kommer snart. Og så, hypa skin, virkelig. Folk er gira. Og jeg tror det skal være her, altså. Eller tar jeg helt feil nå? Nei, her er det. Ok, nå må vi lande riktig her, altså. Sørge for at vi får tak i. Nå lander vi skikkelig dårlig også, men det går bra. Alt handler om at vi på en måte skal prøve å få tak i det lootet der borte. Prøve å kjøpe det. Vi har nok gullbarer. Det dyreste exotic som finnes i Fortnite er der borte. Den koster 1400 eller noe. Ok, det er en som lander her faktisk. Det er faktisk en som lander her. Han kjøper nok. Nei, så... hva er det her for noe? Er det en ny sniper? Men da, brødre, det er en ny sniper. Oh my gosh, hva er det her for noe? Hva gjør den for noe? Shit, den kan skyte mange ganger, ass. Jeg håper ikke Snowmando klikker på meg oppå der, ass. Jeg går opp der. Jeg håper at han fikk kjøpt den, faktisk. Jeg håper det. Fikk han kjøpt det? Nei, det gjorde han ikke. Han pratet med fyren. Han skulle sikkert til å kjøpe den nye grenade launcheren. La oss se. La oss se hvor moro er den oppå der, eller? Nei. Snowmando! The big chill! La oss kjøpe det! Ok, så hva er det den gjør for nå? Null damage! Shit, ass! Kan man dø av... Ok, man sklir! Ok, så det er sånn rotasjonsvåpen. What? Fortnite har blitt alt for moro nå. Det er så mye nye ting som man ikke får vite, altså det her fikk vi ikke vite engang at det var to nye exotics. Altså, Fortnite ble bare oppdatert. Og så bare plutselig bare boom, masse godsaker. Ok, vi skal prøve å spille det her litt safe egentlig, fordi vi skal prøve å komme langt.
Nå som vi har kjøpt deg, hvis jeg dør nå, fy søren, da klikker jeg, ass. Fordi da har jeg brukt så mye gull, og mistet alt jeg har av gull. Det er faktisk altså krise, ass. Skal vi se. Har ikke låst inn her. Tre nye ting i Fortnite, den nye sniperen, Dragon Breath, og den sniperen her, og Snowmando Chili et eller annet. Hvis jeg møter en film, så er jeg den, for jeg har så dårlig loot, egentlig. Altså, jeg har jo Exotic, men hva kan jeg bruke den her til mot folk? Jeg kan bare stikke, egentlig. Masse shield har jeg, i hvert fall. Dette er koselig. Åh, jeg trenger tech, altså. Jeg trenger seriøst tech. Alt vi trenger nå er tech. Da er helsa bra, for å si det sånn. Farmer så mye jeg kan. I hvert fall nå som jeg har brukt masse penger på Exotic. Jeg har faktisk brukt alt jeg har farma av gull. Men det var verdt det. Jeg ville bare vise dere, folkens. Jeg gjør det for dere. Altså, jeg bruker gullvarer for dere. Dere er alt for kule. Dere er alt for kule. Så jeg gjør det. Yes, dude. Ok, så vi bare driter i... Vi kan ikke bare drite i impuls, egentlig. Fordi... Vi har jo den snow-greia. Åh, nei. Enda impuls. Ok, så vi driter i sniperen, da, kanskje. Ok, nå ble jeg usikker, da. Så da faktisk husker jeg ikke. Vi kaster sniperen. Vi har prøvd ut sniperen. Kan vi like greit ha den her? Ok, det er masse av de der, ass. Hva? Og så er det en katt der. Jeg skal snakke med den. Jeg skal se om han har noen godsaker. Det kan han ha noe deilig. Shit. Jeg stikker derfra. Holy, han var vild, ass. What? Så heftig laser aim også. Jeg får bruke den big chill-greia, ass. Kom. Åh, han er ute etter meg, for han vet at jeg har den her. Yes, man får rotert bra med det her, ass. Shit, ass. Ok, det her er ganske vilt, ass. Det er faktisk vilt. Du kommer deg fort vekk, da. Hvis du havner i trøbbel. Det virket som han var bedre spillere enn meg, faktisk. Han var skikkelig cracked, han. Denne trappen er kjempehardt. Charge er bra, ass. Problemet med charge er at hvis du bomber med charge, så er du ferdig. Hvis du møter dem med tech, da. Så det er sånn, både og, egentlig. Jeg må prøve den igjen, jeg tror jeg. Woohoo! Svømmer han fort da, eller? Ja, man mister faktisk isblokka når du toucher vannet. Her er det en dude til. Hvem er du egentlig, ja? Han der har vi ikke snakket med, tror jeg. Han tenkte hilse på deg. Se hva du selger, liksom. Fisk, ja. Catch a fish. Nei, det gidder jeg ikke gjøre. Du får ha det så godt, kompis. Åh, jeg kunne trengt en lama, faktisk. Jeg kunne trengt en lama. Åh, han var redd for han duden. Han som fightet meg der. Han visste at jeg hadde kjøpt den nye eksotikken. Han prøvde å stjerne fra meg, faktisk. Så han gikk all in for å ta meg. Han var klar over det. Og han traff meg veldig, veldig bra, altså. I lufta av hele pakka. Faktisk ganske syk i huet sitt. Ok, digg. Deilig, ok. Da er vi faktisk på tur der, da. Åh, jeg blir hentet. Det er sikkert han duden. Han kommer til å være etter meg hele runden, liksom. Jeg prøver bare å utforske. Se om det er flere nye Exotics man kan kjøpe, for vi vet at det har blitt lagt til 4 nye Exotics i den oppdateringen her. Jeg har allerede fått tak i 2 av dem, så det er faktisk bankers. Prøv å bruke den igjen, eller kanskje? Boing. Det er en sånn der mini-impulse, egentlig, fordi du bouncer litt fremover. Ok, hva er det du selger for noe egentlig? Jeg vil bare se hva hun selger. Upgrade, fuel a vehicle. Ok, greit. Så hvis noen kjører, så... Gøy. Ok, greit. Vi har masse vi kan rotere masse. Og hvis vi møter en spiller igjen, og han er dårlig, så skal jeg gi han det her, faktisk. Så han får teste her ut, liksom. Det hadde vært litt gøy, egentlig. Så gøy! Håper alle koser seg, folkens. Jeg håper alle har det bra, at dere nyter livet, at dere utforsker den nye oppdateringen. Det er så mye som er nytt.
Og jeg gleder meg til å teste nye Exotic Pumpa, Exotic Scar og hele pakka. Og det er så mye som kommer. Jeg gleder meg. Det blir så bra, folkens! Det eneste jeg savner fra Fortnite er at de på en måte har fjernet bosser. Det savner jeg faktisk. Se hva som er her. Vi har vært her før, men jeg elsker det stedet her. Flush Factory fra sesong 1 til sesong 4. God stemning hele veien. Altså, hva skal man med den der big chill-greia her hvis ikke du har rocket ammo da? Hvis du bruker opp alt, hvor er det du finner rocket ammo liksom? Her er det noen... Det har vært noen her, ja. Så gøy. Nå er vi skikkelig på utforsking her, ass. Elsker å utforske. Synssykt gøy, ass. Holy, dude. Altså, jeg er ikke ute etter å fighte nå, egentlig. Nå er jeg bare ute etter å bare gå rundt, snakke med NPC'er, se hva de selger. Og, som sagt, hvis dere har funnet nye hemmeligheter, altså hemmeligheter som jeg ikke har funnet ut av enda, kommenter den enden for i videoen, så jeg leser kommentarfeltet hele dagen. Og så kommer jeg til å lage video på det, hvis det er noe nytt som dere klarer å vise meg, på en måte. Og ikke glem å legge en like, folkens. Hvis dere liker sånne videoer, at jeg viser dere hvor de nye tingene er når de kommer ut, legg en like. Klarer vi 1000 likes, så kommer jeg til å fortsette med det nyhetsvideo. Der jeg viser og kjøper nye ting i Fortnite. Og ikke glem å sjekke ut siden av gulitull.no, folkens. Ultimate verktøy for dere som spiller Fortnite. Og der kommer NPC'ene som viser hvor du får tak i de nye exoticsene. Så sjekk det ut, folkens. Utrolig bra. Og hvis dere er her enda, kommenter nedenfor. Jeg er her enda, og jeg bruker gull i tull. Vet du, da blir jeg glad, da er dere faktisk legende. For dere som kommenterer det, folkens, så kommer jeg til å skrive. Altså, jeg kommer til å svare tilbake legende for alle som skriver. Jeg bruker koden gull i tull. Og er her enda. Så skal jeg svare med du er legende. Absolutt alt sammen. Jeg skal lese kommentarfeltet i dag. Oi, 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 det er så mye nytt, jeg blir helt gira, ass. Åh, deilig. Jøye meg. Ok, nå har vi 100 skill. Nå har vi det koseligste lute ever. Prøver fortsatt å lete etter nye NPC'er. Nå har vi fått utforsket i hvert fall halve mappet, føler jeg. Og vi har mye maps. Nå kan vi faktisk gå for fight. Tenk hvis noen har kjøpt noen exotics, da. Gå rundt med bare exotics. Er det noen som har klart å holde alle exoticsene som finnes i Fortnite? Jeg har aldri holdt mer enn ett våpen liksom, av exotic. Føler at folk har ikke råd til det, ass. Altså, det er ikke mange som har mye gullbarer. Kommenter gjerne hvor mye gullbarer dere har. Jeg har brukt absolutt alt. Jeg har 11 gullbarer. En krise, du. Forskjellig. Vi kommer oss inn. Deilig. Kan være folk her nå. Nå må jeg bare følge med, ass. Nå må jeg bare følge med som en liten ugle, liksom. Ok, ok, ok. 11 stykker igjen. Ok, deilig. Skal vi faktisk bruke den der skligreia? Folk går til å få sjokk hvis jeg bruker den. De går til å tenke bare, hva er det der for noe, liksom? Og de som tar meg nå kommer til å bli dritglad, for da får de exotic våpen som de kan teste ut uten at de trenger å bruke gull på det, på en måte. Det er faktisk moro for dem. Og så har det kommet julelys på bushesene, liksom. Køy. Er det mer? Altså, også har jeg hørt om at det finnes en sopp, altså julesopp, som gir deg 100 kilo og 100 HP. Altså, mythic sopp, liksom. Som finnes her i Weeping Woods. Så det er masse nytt. Det er bare å dra på påskejakt nå, så får du ikke Easter egg-jakt. Chilleren, 10 stykker. Jeg har en liten fest på at jeg kommer til å dabbe, at han kommer til å stjæle våpenet mitt, liksom. For jeg er så hypet, liksom. Jeg er så hypet når jeg bærer på nytt våpen. Jeg er sånn, wow, dude, jeg må bare konse, ass. Ok. Fortsatt ganske rolig. Jeg har ikke hørt noe fight. Hva var det? You're being hunted. Og det er en som dere har jaktet på meg. Svinunge. Svinunger. Og der er det oppå der. Oi, oi, oi. Se på den fighten der oppe.
Alle dager er det her. Er det en dude oppå der nå, eller hva er greia, liksom? Oi, det er en oppå der, ja. Halla, bro. Hva skjer der nå? Det var to stykker der! What? Åh, jeg lurer på om han plukker opp... Nei, han så ikke at jeg hadde exotic. Jeg tror ikke han så det, liksom. Jeg tror ikke han så det. Uansett, folkens, jeg håper dere hadde en fin dag når dere så på denne videoen her. Husk å legge en like, så snakkes vi neste gang. Ha det godt.